No. Det er ting jeg er fornøyd med i dette landet også. Selvfølgelig hvis vi hadde valg, og så var det to partier, og det ene var Høyre, og det andre var Fremskrittspartiet. Det føltes amerikansk. Jeg har ikke helt forstått det. Det er mulig jeg er i mindre skala her. Alle, mange liksom, rettenkende folk er, og Obama er det håpet. Utenom... Jeg mener, Obama og McCain, utenom hudfargen av alle, så har ikke jeg helt forstått forskjellen på de to. De vil begge fortsette krigene i Irak og Afghanistan, samme ensidige Israel-støtte, samme økonomiske systemet innad i USA. Det er bare grader av ubehag med de der to. Det er som å ha valget mellom en dildo og en ekte kuk i ræva. Du blir rævkjørt uansett. Eneste forskjell er hvor lang tid det tar for skamma går over. Og der ligger dildoen best an, så vidt det er så gøy. Nå har de eksperimentert. McCain har jo sagt at han er eksperten på utenrikspolitikk. Mange har kritisert ham for det, for de sier alt han har gjort var å være med i Vietnamkrigen. Ja, John McCain fløy rundt i Vietnam og slapp bomber på sivile mennesker. Så ble han skutt ned, fanget og torturert. Det gjør han til en ekspert på drap og tortur. Det er to tredjedeler av amerikansk utenrikspolitikk. Skål for den, sier han.